Ja, Roger. 3-3. Ja. Serieåpning. Første seriekampen hun har gjort er selvfølgelig litt skuffende når vi leder 2-0 og 3-2. At vi ikke får med oss 3 poeng. Vi møter et godt lag. Godt spillende lag, fysisk godt lag. Som vil ta mye poeng på hjemmebane. Og vi får med oss ett, og ok, vi skulle ha 3 sånn i forhold til at vi leder 3-2 og de får en mann utvist. Er vi ikke helt åpne i noen litt sånn sentrale situasjoner, og da blir det 3-3 også. Så, ja. Er det noen som gjør det bedre enn andre i dag? Er det noen du vil ta på? Nei, altså, jeg har lyst til å fremme at vi gjør en bra innsats hele tiden. Altså, vi, andre gang vi øver litt fram på formasjonen, og da står vi godt i det. Vi vinner mye baller, og har egentlig bra også, før de får en utvist. Så, ja. Vi har undersøkt veldegeren på 3-3, og noen morsanser til, så vi kunne ha tatt det, men serieåpning og 3-3 borte mot Solberg, ok, helt bare. Så vi reiser hjemme med god samvittighet? Ja, da, vi får ta på de tingene vi har lært av dagen i dag, og så får vi bruke det i fortsatt. Ja, nei, men takker jeg. Henrik! Litt til! Litt til! Gule!